President, jeg gir min fulle tilslutning til det poenget foregående taler hadde om at et godt fungerende arbeidsmarked også en integreringsarena som kanskje den viktigste for folk som kommer hit i voksen alder for å arbeide. Når det da gjelder neste generasjon som har annen kulturell bakgrunn, så skolen den viktigste integreringsarena, som også noen har vært inne på. Men så må vi også da prøve å skille litt, fordi vi må ha en flyktningepolitikk som tar utgangspunkt i den enkeltes behov for beskyttelse. Og det altså et noe annet spørsmål enn det norske samfunnets behov for arbeidskraft. Litt grovt kan man si at arbeidskraftsinnvandring vil da være diktert av vårt eget arbeidsmarked og vårt behov for å ha hjelp og styrke vår arbeidsstyrke ved hjelp av innvandring fra utlandet. Og man kan også si at det av hensyn til Norge, mens flyktningepolitikken av hensyn til de som trenger beskyttelse. Så vil jeg også si at det for de som kommer hit og søker vern i Norge, vårt trygge område av verden, så det ikke helt likegyldig hvilken politikk vi fører for å få dem integrert. De blir ikke integrert hvis vi tilbyr dem ordninger som betyr at de takker ja til varige klientroller i statlig regi. Da kommer de ikke videre. Og derfor så bør man legge vekt på generelle virkemidler som ikke adskiller seg så mye fra andre arbeidssøkende i Norge. Man bør ikke ha favorisering av grupper, for vi har også behovet for å kunne forsvare disse ordningene i forhold til norske arbeidssøkende. Jeg merket meg at statsråden pekte på at i innvandrergruppen så var det sosial ulikhet. Ja, det vil det alltid være. Men vi vil aldri komme dit hen at en innvandrergruppe ligner til forveksling en tilfeldig utvalgsgruppe av det norske samfunn. Det politikken skal legge til rette for, at det ikke blir varige forskjeller, som gjør at man ikke kan arbeide seg frem til velstand når man kommet til landet. Men at utgangspunktet slik at man må klare seg med mindre, og at man ikke kan regne med at alle ordninger, alle dører åpnes, at man skal ha fortrinnsrett og forbedre kvalifiserte i en konkurransesituasjon, det vil ikke være rettferdig overfor de som taper i en slik konkurranse og faktisk bedre kvalifisert. Jeg veldig enig i det statsråden også var med på, at man skal nedbygge barrierer. Da kan man også tenke seg at det helt uhensiktsmessige barrierer i forbindelse med ansettelser, hvor arbeidsgivere ikke blir klar over at det tilgjengelig god og kompetent arbeidskraft. Det kan være slik at vi må legge forholdene til rette for at man kan få godkjent utdannelse som man har tatt i sitt hjemland. Jeg vil også peke på at vi har noe forskjellig holdning, ettersom vi ikke ser for oss at disse nye gruppene skal bli ansatt i staten. Men i det vanlige arbeidslivet så det også veldig viktig at vi høvler ned terskelene til det alminnelige arbeidslivet, og da det faktisk arbeidsgiverne som bestemmer hvem de tar sjansen på i bedriften. Og da det også viktig med et fleksibelt arbeidsliv, hvor det helt avgjørende at man kan ha prøveperioder, man kan ha midlertidige ansettelser, man kan ha deltid, og så gjør man seg kjent med vedkommende, fordi det faktisk vår holdning, at etter hvert som folk blir bedre kjent, så kan de satse mer på arbeidskraft som de i utgangspunktet ikke ville ansatt hvis alle ideelle krav om full ansettelse, ingen fleksibilitet, ingen prøvetid skulle slå inn fra dag 1. Her vi uenige, men her mener jeg da igjen at Høyre har de beste virkemidlene for en arbeidsintegrering, hvis man også villig til å gjøre arbeidslivet mer fleksibelt. Til slutt, president, så vil jeg også si at det hadde vært en vinning ved denne debatten hvis vi nå bestemte oss for å si at vi har papirløse. Og det ordet kan vi fortsatt godt bruke om folk som da nektet papirer av sine hjemlige myndigheter. Men det altså slik at hvis man selv ikke kaster
lys over sin egen identitet og nekter å reise hjem, så er man returnekter. Og det er faktisk et godt uttrykk som jeg ser statssekretær Lønseth bruker nok så konsekvent, og som Lysbakken også kunne brukt.